Da sier jeg først velkommen til Arran, til hotellet mitt. Jeg heter Aina Solbakk. Jeg er født og oppvokst i Kamøyvær, men mine besteforeldre kommer fra Karasjok og Porsanger. Så vi er sjøsamer. Og nå driver jeg hotell og har gjort det i 25 år. Jeg finner en stein i mellom tusen millioner steiner og setter meg ned en liten stund. Hva betyr det samiske for deg og din familie sånn generelt? Ja, det betyr veldig mye. Det er jo vår identitet. Men vi som har vokst på kysten og ikke på innlandet hvor det samiske er i majoritet, allikevel så føler vi at tilhørigheten vår er sterk mot det samiske, og ja, vi føler oss tokulturelle. Kyst og innland. Det er stilt i kveld. Jeg løfter hodet. Hva du synes om måten andre fremstiller det samiske på for eksempel Nordkapp? Jeg har jo alltid syntes at det har vært for lite fokus på det samiske på Nordkapp. Vi har for eksempel vi har Thai-museum og sånne ting som liksom ikke... Eller jeg ser reaksjonen hos mine gjester, at de syns at det er for lite informasjon. Så jeg kunne godt tenke meg en større satsning faktisk på Nordkapp, på det samiske. Nesten som et, kanskje et museum eller noe sånt. Og kanskje også hadde Nordkapp kunne vært flinkere å knytte til seg de reindriftssamene som er på øya her hvert år i 5 måneder. Så jeg tror gjestene eller turistene får litt for lite. Jeg finner en stein i mellom tusen millioner steiner og setter meg ned en. Hvilken plass føler du at det samiske har i samfunnet vårt? Ja, jeg lærte jo veldig lite på skolen. Det må jeg si. Det var ikke mange setninger i skolebøkene. Og jeg husker bare i Hannesov på videregående skole, og vi var vel jeg og en hotell som pratet litt om det samiske, men det var ikke noe populært allerede ja, av læreren min. Så jeg synes at det skulle vært mer satsing på skolen, men nå er det jo helt annerledes. Jeg ser barnehagene lærer jo mye om det samiske, og barneskolen. Jeg har vært som lærer i Honningsvåg da, og interessen er stor fra ungene, og de får vite mer i dag. Men enda er det litt for lite. Det er liksom noe på siden, altså. Det skulle vært mer inkludert, mer naturlig. Føler du at elevene lærer nok om det samiske gjennom undervisningen? Det er nok bedre nå, men ikke nok. Jeg synes jo blant annet at nynorsken her nordpå kunne ha vært som et valgfag kanskje senere, og at det samiske kunne ha kommet egentlig inn som førsteklassing, mer ord og ja, musikk og sånne ting. Det ble mer naturlig. Og også når vi vet at stor del av befolkningen på hele kysten er blandet kulturelt. Altså de er ikke, det er mange som ikke vet at de har samiske røtter og samisk blod. Så større bevissthet om det hadde vært bra. Hva er den største forskjellen på å være samisk i dag og da du var ung? Da jeg var ung, så ble vi bare erta. Og da ble vi kalt for litt stygge ord, altså. Men mamma lærte oss at vi skal ikke bry oss om det. Og hun fortalte oss at alle husene hun kjente hvor de hadde samiske besteforeldre eller oldeforeldre. Så da skjønte vi faktisk at det var veldig mange. Vi lærte det tidlig som små. Og vi forsto egentlig fort at man må bare tilgi folk som ikke forstår bedre. Jeg finner en stein